IKT står for informasjon, kommunikasjon og teknologi. Så for oss som jobber i barnehagen så handler det om å bruke de digitale verktøyene kreativt og skape med dem. Og så kommuniserer vi jo på mange måter. Vi dokumenterer, vi legger ut på blogg, vi kommuniserer ut et barnehagefaglig innhold. Dette er da de barna som går siste året sitt i barnehagen, og de holder på med animasjon. Så det er noe de gjør jevnlig. Her bruker de da iPad og appen iStop Motion. Så her har de da rigget et oppsett og bruker leker for å da skape fortellinger. Anton, fikk byen. Og dyret, byen og dyret. Og bilen, men hvem skal passe seg da? Ser du byen og kjører unna? Ja, se, der dunker den bare i huset, i det gule. Det er så barna skal få erfare at digitale verktøy kan være verktøy inn i kreative prosesser. Det er mer enn bare spillmaskiner. Det er også muligheter for å skape uttrykk. Ser du noe her i rommet som er rødt? Ja. Ja. Skal vi gjøre sånn at du får iPaden her? Kan du ta med deg den bort og ta bildet av noe som er rødt? Vi kan gå på fotojakt, farvejakt. Nytt element i det å jobbe med farger. Vi har også hatt forskningsprosjekt hvor et av barna lurte på hvor blir det av det hvite i snøen. Og da satte vi opp et stop motion opplegg med kamera og tok snø inn og varmeovn og tok stop motion bilder, altså bilde for bilde for bilde, og satt sammen etterpå for å se hvor ble det av det hvite i snøen. Så det skaper nye muligheter, men det tilfører også noe nytt i de mer tradisjonelle oppgavene vi står i. Sånn som her da, hvor jeg har noen malerier av noen veldig vakre fisker. Så kan man ta da dette fokuset på fisk inn i nye sammenhenger, hvor man kan lage animasjonsfilm, hvor da man da også bruker internett for å finne bilder og film, som da kan brukes inn i både fotofortellinger, i lek og i animasjonsskaping. Og med de aller yngste så handler det om flere ting. Det ene kan være finmotorikk, flytte objekter på skjermen fra et sted til et annet. Det kan være tall og telling og sortering. Så at man får inn ulike dimensjoner å jobbe med. Man jobber både fysisk, man jobber med fortellingen i relasjon til barnet, og så kan man også jobbe da todimensjonalt på både papir og iPad. Jeg har noen motforestillinger mot IKT i barnehagen hvis det rulles inn masse utstyr uten at de voksne har kompetanse. Da er jeg veldig redd for at det fort kan ende opp som passifiserende barnevakt. For det er sånn at digitale verktøy er utrolig fengende. Det er nærmest forførende for barn som ikke er vant til det. Og hvis det da er mye utstyr i en barnehage uten voksne med kompetanse, så er det klart det kan fort bli ugreie situasjoner hvor det er barnevakt. Når vi jobber med IKT i barnehagen opp mot foreldregruppen, så handler det jo stor grad om informasjon. Så har vi hatt egen blogg siden 2010, og her ligger det da prosjekter og innhold fra barnehagehverdagen. Og her er et innlegg om humler. Her er disse humlene som barna har laget og plukket stein på uteområdet. Så vi har forsket på humlene, vi har laget film om humlene. Hva heter denne? Så foreldrene møter IKT på ulike nivåer, ikke bare som informasjonsmottagere, men også gjennom å se hva barna skaper og lager. Så er det veldig viktig å fokus på hva er det vi publiserer. Både da med tanke på bilder, at bildene skal være ikke gjenkjennbare, av hensyn til personvern. Når det kommer til personale og bruk av IKT, så handler det også om å lage egne ressurser. Enten temabøker, eller det måtte være skjemaer for organiseringen. Altså, det handler om at de voksne må ha digital kompetanse. Så vi skal være kreative, men vi skal også ha fokus på hva det kan tilføre for å gjøre hverdagen smidigere.